Da jeg var på tur til Flovarden i Hålandseia i Mandal, så jeg også skilt mot Årevarden. Siden jeg hadde med mine minste barn, var det nok med én varde den dagen. Men jeg skrev Årevarden inn på lista over steder jeg måtte komme tilbake til. En fin sommer da tog jeg med meg en stykk voksen datter på denne turen som en svipp før hun skulle på busstur tilbake til Oslo. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se Årevarden på kartet. Fra parkeringsplassen i Hålandseia gikk vi ikke mot øst som sist da vi skulle til Florvarden, men på stien mot nord. På plassen står for øvrig et flott kart som viser ulike ruter og steder man kan gå til i dette området. Den første delen av turen går gjennom hyggelig skogsterreng. Det stiger jevnt, men blir aldri særlig bratt. Turen er ikke så veldig lang heller, så det er en flott løype for de minste. Etter hvert er det merket med skilt en liten avstikker, der man kan se en gammel jettegryte. Stien er lett å se, og løypa er godt merket i blått. Stien stiger litt til, og etter hvert kan man se varden og det gamle trigonometriske punktet. Både varder og trigonometriske punkter ble i gamle dager brukt som siktepunkt ved oppmålingen av Norge, og som punkter man kunne sette fyr på veder for å varsle neste vede om fare. Noen steder ble senere brukt til optiske telegrafer, der man ved hjelp av klaffer som kunne flyttes på ulike måter og hadde ulike betydninger, sendte beskjeder til neste sånne optiske telegraf. De så hvordan klaffene var stilt, og stilte inn sin egen på samme måte. På denne måten ble beskjeden sendt videre fra utsiktspost til utsiktspost i imponerende raskt tempo. De fant jammen kreative løsninger i gamle dager også. På Årevarden er det fin utsikt, kanskje ikke like omfattende som på Florvarden, men man kan likevel se Lindesnes fyr, vindmølleparken på Fjellsgård og deler av Mandal og skjærgården utenfor. Hvis man ønsker, kan man fortsette innover i Hålandseia og ta en eller annen slags kombinasjon av rutene her. Dermed kan man få med seg Florvarden på samme tur hvis man vil. Min datter skulle imidlertid rekke bussen, så vi gikk ned igjen samme vei og koste oss med litt sushi før bussen kom. Konklusjon. Årevarden er en fin liten tur som er passelig lang til å ta med relativt små unger. De vil kose seg i det småkoselige skogsterrenget og kjenne på mestringsfølelsen når de når utsiktspunktet og varden. Det er deilig å gå alene også, eller sammen med en venn, og kjenne på skogens spesielle ro, kanskje isbedd litt musikalsk fuglekvitter, som gir fred langt inn i sjela. Og det var som noen sa, turen er kanskje kort, og jeg går kanskje ikke så fort, men jeg slår uansett de som sitter i sofaen. Årevarden anbefales. Har du vært på Årevarden? Kommenter gjerne og fortell hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du lurer på. Kom gjerne med tips hvis du vet om et sted jeg bør dra og lage video om. Neste gang tar Elsa Visits turen til Sunne friluftsområde, et flott område i Øynavannet med blant annet bading, volleyball og kanoutleie. Følg med og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!